God morgen. Good morning. Ferien er over. Jeg er på vei til jobb. Ikke det at det liksom er så fælt som jeg skulle ha det til å høres ut nå, men første tingen er at jeg gleder meg faktisk til å dra tilbake på jobb, men det skal sies at første dagen tilbake på jobb er litt tung. Den er det. Det er liksom litt sånn der, bare fordi at man fortsatt er litt i feriemodus da, for å kalle det. Men det kommer man veldig fort over. Hvis ikke de har gjort det enda, så har jeg nå en oppgave på meg til å rydde lagret på jobben. Noe som kommer til å ta litt tid. Men det gleder jeg meg også til egentlig, for at jeg elsker sånne organiseringsoppgaver. Så det gjør ikke noe. Guro drar på hyttetur i dag. Yes. Så det her er siste gang dere ser oss sammen i dag. Ja, men i dag. Jeg la på i dag. Egentlig frem til søndagen, faktisk. Eller det kommer litt an på hvor sent Guro er hjemme på søndagen, for at det kan hende jeg har gått og lagt meg. Ja, nei, jeg tror ikke vi er hjemme så sent, for å si sånn, for det er søndag, og folk skal hjemme fra hytteturer og sånt, så jeg tror vi kanskje drar ganske tidlig. Ja, for jeg skal jo på startkurset på mandagsmorgen. Jeg skal mest sannsynligvis jobbe, og det skal jo det også, så det blir ikke seine kvelden på søndagen, tror jeg, altså. Nei. Jeg skal på startkurset til mandagen, så er det sånn felles trening. Det merker jeg at det er litt sånn. Men av mange forskjellige grunner, egentlig. Men jeg tror vel jeg nevnte det når jeg snakket om startkurset etter kurset på mandagen, at for meg så kan det være greit fordi at det skal være en fysioterapeut der, så jeg kan snakke med han eller hun eller om på en måte det med brokket, om det er noe jeg kan, jeg vet jo at jeg kan gå og sånne ting, men om det er noe kanskje jeg kan gjøre noe annen trening også da. Jeg har litt lyst til å spørre bestefar om jeg kan låne treningssykkelen hans, fordi at jeg må ha, nå husker jeg ikke hva jeg snakket om etter kurset på mandagen, men det gikk opp et sånt lite lys for meg på mandagen på grunn av en, det var et forslag som ble, som kom, det var noen som kom med et forslag om det at man bør ha en kriseplan. Det høres veldig mye verre ut enn det det egentlig er. Er ikke det en litt dumt ord på det, for krise? Det ja, nei, altså plan B er vel egentlig tingen da. Ja. Med det at for eksempel hvis du har satt deg opp, vi skal jo sette opp sånne handlingsplaner hver uke med mål som vi har lyst til å få til. Men så er det også den greia at hvis du ikke får det til, så skal du ikke på en måte gå, at det skal føles ut som du har mislykket da. Så en plan B kan på en måte være at du har en plan B da, så hvis du ikke får til den ene tingen, så har du en plan B, at da kan du gjøre det her i stedet. Og for meg så var det en sånn, rart man ikke har tenkt på det selv egentlig, men for meg så var det en sånn wow, fordi at problemet mitt er jo at innimellom så kommer jeg ikke ut døra. Og hvis det skjer da, hvis jeg skal ut og gå tur for eksempel, og det skjer, så kunne jeg sykle på den treningssykkelen til bestefar en halvtime i stedet da, og så har jeg faktisk gjort noe. Og det å ha en sånn sykkel som står, så jeg kan sette den for, ta den fram da, og sette den foran TV-en, og sitte og sykle en halvtime mens jeg ser på et eller annet på TV-en, det er jo ikke noe problem. Så jeg lurer på om jeg skal snakke med han om jeg kan låne den, og bruke det som en slags plan B da. Vi kaller det plan B og ikke kriseplan. Ja. Det høres bedre ut. Krise, det liksom implier jo at det er helt krise på en måte. Ja. Og det er jo ikke det det er. Det er jo bare en løsning. Et alternativ, ja. Er på en måte tingen. Det er pakketid. Jeg skal pakke for hytteturen min sammen med det. Først må jeg pakke ut av kofferten, for oppi her så ligger alle kjolene jeg hadde med meg. Når jeg filmer lookbooken som kommer ut på søndag. Her kan dere se en sneak peek av alle kjolene. Det er fullstendig kaos i senga mi. Tjoho. Men i hvert fall, nå skal jeg pakke ut her, og så skal jeg pakke ned igjen det jeg skal ha med på hyttetur. Fordi en ting er sikkert, det eneste jeg skal ha med er ikke kjoler i hvert fall. Det tar på å pakke, så jeg måtte sette opp håret i sånn tutt på toppen. For jeg ble skikkelig varm. Åh! Jeg vet ikke hvorfor, men ja.
Jeg driver og hører på musikk mens jeg pakker, for alt går fortere med musikk. Så nå tenkte jeg at jeg skulle starte på kjøkkenet, for bare få tatt oppvaska og sånn. Og så er jeg så å si klar for å dra, egentlig. Jeg må huske å dusje og sånn, da. Men det skal jeg klare. Men som vanlig så tror jeg at jeg har tatt meg alt for mye klær. Jeg søler jo hver en vers, så det kan være greit å bare ha et eller annet sånn... Et eller annet å ha til skift, da, tilfellet man søler. Fordi man vet jo aldri med meg. Så, men pakkingen er i hvert fall klar. Sjekk! Og vips, så var det ikke noe mer oppvask i vasken. Det regnet står her. Ta-ta! Jeg var flink. Mamma ringte meg også i sted for å bare, å, er det mulighet til å komme ut? Jeg vil bare gi deg en klem. Og jeg liksom, ja, selvfølgelig. Så mamma var innom oss og sa ha det, da. Det var koselig. Så da fikk jeg sagt ha det to. For nå ser jeg henne på en stund. Jeg har også pakket ned litt av maten jeg skal ha med. Jeg har tatt med noen pakker med bacon, og så har jeg tatt med risotto-ris, fordi at vi tenkte vi skulle ha risotto til middag i morgen. Så da tar jeg med det, for da slipper vi å kjøpe det. For det er jo ikke noe vits å kjøpe hvis man har, tenker jeg. Og så er det et par ting til i kjøleskapet som jeg skal ha med. Så jeg tror jeg faktisk begynner å bli ganske klar til å reise. Så nå skal jeg bare vente bare på... Gå i dusjen, egentlig. Da er jeg klar til å dra. Det kommer å hente meg om 3 kvarter, cirka. En ting jeg har glemt å fortelle dere om, er at i begynnelsen av oktober så skal jeg på en audition. Hei! Samme selskapet som lagde den filmen som jeg var statist for, skal sette opp, eller skal filme en langfilm. Så de søkte etter skuespillere. Og jeg bare, det er jo, altså, det er jo drømmen min, og kunne være skuespiller i et eller annet. Altså, jeg trenger ikke å leve av det, men jeg har lyst til å liksom holde på med det. Og så søkte jeg meg til masse forskjellige roller, og så kunne jeg sende inn mail med bildet, og hvilken, liksom en liten søknad da, med litt erfaringer og sånne ting, og hvilken rolle du ville spille. Så gjorde jeg det, og så fikk jeg da et lite utkast av manus, som jeg selvfølgelig ikke skal fortelle om, for det er jo på en måte hemmelig. Og så er det en sånn åpen audition da i begynnelsen av oktober som jeg skal på. Jeg må forberede en monolog, noe som er litt sånn scary å tenke på. Pappa kom faktisk med et ganske bra forslag, for han foreslo det at jeg kunne bruke et innlegg fra bloggen hvor jeg skrev om mobbinga, og skrive om det til en slags monolog. Og det tror jeg er lov, å liksom gjøre noe eget, og du må liksom ikke ta en kjent monolog, sikkert. Så jeg lurer på om jeg skal gjøre det i hvert fall. Så får vi se. Men det er i hvert fall veldig spennende, og jeg håper at det går bra, og at jeg kanskje da får lov til å være med i den filmen. Det hadde i hvert fall vært veldig, veldig moro, så vi får se hvordan det går. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle fortelle dere om det da, for det er jo dere jeg vil dele gledelige nyheter med, for å kalle det det da. Og uansett om jeg ikke får rolle i filmen eller ikke, så er det en erfaring mer. Det er noe jeg kan lære av. Men nå skal jeg i hvert fall bare... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre den siste 40 minuttene før jeg blir hentet, men et eller annet i hvert fall. Pass på at jeg har med alt. Jeg skal snart pakke ned noe av maten som jeg skal ha med, som står i kjøleskapet. Og så er det agore på hyttetur. For en pakk vi har... Da er jeg hjemme fra jobb, og det er så deilig, for Guro har tatt kjøkkenet før hun dro i dag. Åh, det var litt deilig, for jeg så ikke frem til å begynne å ta oppvask nå, for å være helt ærlig. Jeg er ganske sliten etter jobb, pluss at jeg holder på sultegjeld, så jeg bare, mat! Men jeg stoppet innom Kiwi. Neida, det gjorde jeg heller ikke. Jeg stoppet innom Rema på vei hjem. Mamma var så snill og hentet meg i dag. Så jeg har kjøpt meg Scampi. Jeg har ikke helt bestemt om jeg skal ta de her i dag eller i morgen, og så se om jeg finner noe litt lettvintere, lettere, i dag. Hvem vet? Jeg får se hva jeg gjør. Jeg har ikke helt bestemt meg enda. Men nå skal jeg prøve å sende melding til Kenneth og Robin og høre om en av de skal jobbe i morgen. Forhåpentligvis så skal de jobbe kvelden, så kan jeg kanskje sitte på med dem til jobb.
som dere vet, så møtte vi jo to veldig, veldig hyggelige seere, er det det jeg skal kalle dem, Simen og Gisle i går. Og vi fikk tatt med bildet av Simen i går, men vi må jo vise dere utrolig fine bilder vi fikk tatt sammen med Gisle også. Så vi setter inn det her. Igjen, tusen takk for at dere kom bort og sa hei, for at det... Jeg vet kanskje jeg og Guro kan... Vi virker nok ganske paffe når det skjer, men vi synes det er veldig, veldig koselig. Så fortsett å komme bort og si hei hvis dere ser oss. Det synes vi er gøy. Da stiger jeg natta. Det er opp... Ikke alt for tidlig, jeg kan sove til klokka 10 i morgen, men det er 8 timer med jobb i morgen også. Så da er det veldig greit å få en... I hvert fall grei mengde timer søvn. Så jeg takker for meg, og så ses vi i morgen. Mwah.